har jo fått et barn. Som fire måneder, eller rett over fire måneder. Og det er jo noe de liksom lærer seg hva ting smaker, og hvordan ting funker, hva som er opp og ned, og jeg bare vet at hun har ikke fått en dritt av det av meg. Hun har ingenting av meg. Jeg har ikke sett ungen engang. Jeg har ikke sett et bilde av henne engang. Jeg vet ikke hvordan hun ser ut engang. Og jeg tror du må ha vært der for å skjønne hvordan det er. Dette her, det er